Nylig grep regjeringen og stoppet den lovlige lærerstreiken gjennom bruk av såkalt tvungen lønnsnemnd. Og det er tredje gang på kort tid at regjeringen bruker tvungen lønnsnemnd. Nå var det mot lærerne, forrige gang var det mot noen som jobber i oljebransjen på sokkelen, og før det var det mot flygeteknikerne. Og hva er det tvungen lønnsnemnd er for noe, og hva er problemet med det? Tvungen lønnsnemnd er et verktøy politikerne har for å stoppe streiker når det er fare for liv, helse eller alvorlige samfunnsinteresser. Og det er på mange måter et bra verktøy, for hvis ikke kan du risikere at streiker for eksempel i helsevesenet hadde blitt livsfarlige for folk, men det er også en stor fare for en autoritær utvikling der politikere griper inn og stopper helt lovlig arbeidskamp, fordi at det blir upopulært at det pågår streiker i landet mens de styrer. Og Norge har fått flere ganger kritikk i offentlige organ for å bruke tvungen lønnsnemnd for mye, og det er grunn til bekymring for at tvungen lønnsnemnd blir brukt oftere og oftere. Og det kan både være fordi at arbeidsgiverne spekulerer i det, de innfører såkalt lockout, altså det motsatte av streik, og spekulerer i at det skal bli så mye fare for liv og helse at regjeringen griper inn, eller det skjer fordi at regjeringen utvider begrepet viktige samfunnsinteresser, slik at det blir større og større friheter til å bruke tvungen lønnsnemnd. Og det mange ikke skjønner om tvungen lønnsnemnd, det er at noen tror kanskje at det er sånn som når en fotballkamp ikke blir avgjort på noen som helst måte, så ender det med myntkast, og så er det 50-50 hvem som vinner. Sånn er ikke tvungen lønnsnemnd. Blir det tvungen lønnsnemnd, vinner arbeidsgiverne. Da er grunnlaget for streiken ikke aktuelt å oppfylle. Så det er ikke sånn at det er 50-50 i en tvungen lønnsnemnd hvem som vinner. Det er seier på walkover til arbeidsgiverne, og fullt tap for de streikende. Og derfor, på grunn av denne utviklingen, så har Rødt stilt et forslag, utrolig forsiktig forslag til Rødt å være, om å gjennomgå bruken av tvungen lønnsnemnd på en skikkelig måte, om å gjøre det lettere for de som streiker og får sagt imot når de mener at det ikke er fare for liv og helse, til tross for at det hevdes av andre, sånn at vi kan sørge for at ikke streikretten i Norge uthulles. Og det er et veldig viktig forslag, fordi at selv om det er viktig at unger går på skolen, selv om det er viktig at flyene går, selv om det er viktig at vi produserer på sokkelen, så er det enda viktigere at ungene våre får vokse opp i et samfunn der alle grupper har reell streikrett og mulighet til å slåss for bedre lønn, til og med de som jobber i olje eller de som jobber i offentlig sektor.